Elin og Roy har samlet på nisser i over 20 år. For ett år siden flyttet de til et mindre hus og måtte kvitte seg med en del. Vi får være med inn og se på samlingen. Hei! Velkommen til oss, og velkommen inn og se på alle nissevennene våre. Og den største nissen. Ja. Og snilleste nissen. Så vær så god og gå inn. Skulle til Texas og være med på plateinnspilling. Og da hadde jeg venninne som bodde i New York, så var jeg 5 timer i New York, så hun kom og hentet meg. Så jeg fikk litt sightseeing, fikk sett Twin Towers, og det var før jeg forsvant. Og da fikk jeg denne nissen der. Ja. De aller fleste av nissene er kjøpt i Norge, men litt pynt er hentet fra utlandet. Her er en raring fra Danmark. Ja? Ja. Som står på danske hyller. Ja, vi har vel holdt på siden vi flyttet på Sørnes i 1993. Ja, det var vel da det begynte. Det har bygd seg opp jamt og trutt. Hva var det da det begynte med? Hvor mye hadde du til å begynne med? Jeg hadde ikke så veldig mye, faktisk. Bare basic. Juleduker, julegardiner og et par nisser. Hvor viktig er det å pynte for julefølelsen sin del? Jeg synes det er veldig viktig. Mm. Ja. Særlig nå i disse koronatider. Har dere fått noen reaksjoner utenfra, fra andre? Nei, bare at de synes det er koselig da. Ja. Ja, når de kommer inn, åh, så koselig. Ja. Julepynt og nisser. De bruker nå å si det og si, ja, du har noen nisser nok da, men. Synes du det er nok? Nei, kunne ha gått av til et par stykker til. Er du enig i det? Nei, ikke helt. Jeg synes vi ikke skal overdrive at det blir sånne amerikanske tendenser. Så, når du tenker på størrelsen av huset og sånn, så nå synes jeg det begynner å bli nok. Så jeg har en grense, men ikke hun Elin. Hun bare peiser på seg, vet du. Jo mer, jo bedre. Men da synes jeg det begynner å bli litt mye. Det er god plass på gulvet og sånn rundt omkring. For 3 år siden ble Elin diagnostisert med bevegelsesforstyrrelsen dystoni, og har siden da ventet på operasjon fra Rikshospitalet. Altså, nå har jeg en kronisk sykdom, som det kanskje vises at det er litt skjev, for å si det pent. Eller høyere ekstrem. Og har vært sånn i snart 3 år. Og går og får injeksjoner hver 8. uke. For å holde muskler og sånn noenlunde på plass. Nerver. Så har jeg vært på Rikshospitalet til forundersøkelse for operasjon. Det har jeg fått beskjed om at jeg får. Og i går så fikk jeg telefon fra Rikshospitalet at jeg får operasjon i mars. Og at jeg da regner med at jeg kan rette opp igjen hodet mitt. Etter at Elin ble syk, har Roy måttet hjelpe ekstra mye hjemme. Blant annet må han hjelpe til med pyntinga. Men Elin er fortsatt sjef og har siste ord på hvor alle ender opp. Det verste er jo med rengjøring og støvsuging, og så er det begynt med at Elin er litt syk. Så det er da flytt på alle de nissene, og så kjefter jeg litt på dem. Dere står her og ser de i veien, og så er luftig vekk, og så blir det litt surmuling, og herregud, de der nissene. Altså, det har jo holdt meg bare et par stykker, synes du jeg. Ja, prater dere mye med deg? Prater med deg, ja, i alle fall. Ja. Klapper dem litt, og står du her og poser deg, ja. Ja, personligheten har deg, altså, når du ser på fjesene, det er jo det som gjør at det er sånn som hvis det er på plantasjen, eller hvor man nå er på en eller annen butikk, og så. Oi, denne nissen der, se hva han ser på meg. Han roper på meg, han vil være med hjem. Ja. Da kommer han med hjem. Nå er jeg jo på jakt etter en pratesalig nissedame, for det er alle disse her. De er jo bare karer.
Altså det blir jo kjedelig for deg når de skal ligge vekkpakket hele året, sant? Altså det er ikke bare, det er ikke bra det at det er bare karene, det må være noen damer også.